Hei, jeg heter Pål Bråten, og jeg daglig leder i Two Circle Industries. Vi har akkurat sendt ut et aksjonærbrev med innkalling til ordinær generalforsamling. Tenkte jeg skulle ta en liten video den gangen med noen få punkter. For det første, teknisk fremdrift har vært bra. Vi har fått til en stor utfordring som har vært denne såkalte hengselbolten. Den fungerer nå, og vi har kjørt over 300 timer, og det er en milepæl som vi skal være veldig stolte av. Det vi jobber med nå, det er den såkalte centerbolten. Der bruker vi fortsatt olje. Det er i seg selv et produkt som vi tror vi kan få til i løpet av dette året. Men vi jobber også med såkalt tørr kjøring med lagret vi tester i sommer. Dette ser lovende ut, folkens. Ja, jeg snakket om et produkt. Vi har nemlig muligheten for å lage noe som heter MVR. Det er en direkte kompresjon av damp, og det kan vi få til med den kompressoren vi allerede har. Dette har kommet opp i samtaler med dette franske selskapet vi skal fortelle mer om. Og det er ikke så høye krav til trykk, sånn at vi klarer å håndtere det på en god måte. Her har vi en kommersiell applikasjon. I løpet av dette året er det vi satser på. Kunder, hva skjer? Jo, det som skjer er at vi er i due diligence med et stort fransk selskap. Det er et av Europas største integrerte energiselskaper. Og de har sagt at de skal ta en beslutning i sommer. So far so good. Vi er ganske optimistiske, og de går gjennom teknologi, IP og produkt generelt, og ikke minst forretningsmodellene. I tillegg så er dette store spanske selskapet veldig interessert i varmepumpeløsningen innenfor raffinerisegmentet sitt, så det er oppløftende. Ikke noe nytt der egentlig, men heller ikke noe negativt. Kina har det ikke skjedd så mye, fordi at vi har ikke fått lov til å reise dit, og Kina er for alle praktiske formål stengt akkurat nå. Det aller siste, det er at vi har fått en henvendelse av et stort internasjonalt selskap som er veldig nominerende og innenfor kompressorteknologi generelt. Dette er midt i deres kjernekompetanse, og de er altså da interessert i vår teknologi. Vi har endelig fått på plass en NDA med dem, slik at vi kan gå i realitetsdialog. Dette er veldig spennende. Så har vi som sagt fått på plass en prosess med Innovasjon Norge. Det vil si vi har sendt ny dokumentasjon, vi har konvertert lånene. Nå må vi ha litt penger som vi har skrevet i brevet. Vi håper du kan være med og støtte oss nå. For nå begynner dette selskapet endelig å nærme seg noe veldig, veldig spennende. Takk for din hjelp, og takk for at du kommer på generalforsamling.